Tøffe turer med trøkk. Av Lars Monsen. Boka inneholder 10 villmarkseventyr der nordmenn forteller om sine ekspedisjonsopplevelser. Den omfatter blant annet forfatterens erfaring med TV-ekspedisjonen Ingen grenser i 2010, bjørnedramatikk ved lake Heroder med Øystein Køhn, og snøstorm på Aconcagua med Laila Arvola. For å lese mer om boken, klikk linken under.